Jeg sa at jeg ikke ville være med, men egentlig hadde vi ikke råd, tittelen på neste foredrag. Og før vi slipper til Redd Barna, jeg ser at du er med, tusen takk. Jeg har bare lyst til å fortelle en kort historie til når det gjelder akkurat dette her. Hva sier barn? Da jeg var liten, så uten å utlevere for mye, vi kan vel si at økonomi var et ganske hett tema om hvorvidt vi skulle være med på fritidsaktiviteter eller ikke. Og jeg ble spurt av og til om jeg ikke ville være med i slalombakken. For vi hadde en slalombakke, sånn som det var før i tida, så var det slalombakker overalt. Og så sa jeg nei, det synes jeg ikke er noe gøy. Sannheten var jo at jeg ikke hadde slalomutstyr. Det hadde vi ikke råd til. Så derfor så husker jeg ekstremt godt den jula på 80-tallet, hvor vi fikk en stor pakke, og det var altså slalomstøvler. Og da var jeg så happy, for jeg tenkte at da er jeg i hvert fall 50% av det jeg trenger, så får ski komme neste jul. Men så fikk jeg altså ski da samme jula. Og det er bare, jeg er bare minnet på det, at det er den jula jeg husker aller best. Både fordi gaven var unormalt stor, slalomutstyr liksom, men fordi at det forandret måten jeg svarte på. For da sa jeg ikke lenger til kamerater som spurte om jeg ville være med i slalombakken at jeg ikke hadde lyst. Da kunne jeg si ja, det har jeg lyst til. Har du lyst til å se på de nye slalomskiene? Det skal handle litt om det. Barns levekår og inkludering i lys av hva sier barna. Det vi vet, det er ikke nødvendigvis hva som er sant eller ikke, men det vi vet er at det er mange som lever i familien med en vedvarende lavinntekt, og det fører til utenforskap. Så da ser vi frem til å høre fra deg, spesialrådgiver Stina Eiet Hamberg i Røde Kors. Hva sier barn og unge? Vær så god, Stina. Jeg skjønner det ikke. Det koster penger å ha det gøy. Alt koster penger. Ingen vil henge med en som ikke har penger. Det er skikkelig flaut, og man blir alene. Jeg føler meg utenfor, for alle i klassen har en aktivitet jeg går på, men vi har ikke råd til det. Jeg blir lei meg, derfor burde det være gratis. Jeg har jo med mat, men kanskje ikke så mye, og så får jeg ikke bestille melk og sånn. Jeg sa jeg ikke kunne være med, men egentlig var det sånn at vi ikke hadde penger til å kjøpe det jeg måtte ha med på klasseturen. Forskjellen ser vi på maten. Noen har med seg mye mat, og noen ikke. Ja, hei hei, jeg heter Stina og jobber i Redd Barna, og jeg jobber med god levekår og inkludering av alle barn. Og sitatene dere hørte akkurat nå, det er fra samlinger som vi i Redd Barna hadde i fjor. Og det er de jeg skal da fortelle litt mer om i dag. Det var da samlinger vi hadde med, det var da samlinger vi hadde med barn og unge. Vi fikk innspill fra ca. 500 barn, og de var i alderen 10-15 år, cirka. Målsetningen med de samlingene vi hadde var da at vi ønsket å få mer kunnskap om hva betyr egentlig penger i hverdagen til barn og unge, og hvordan oppleves det for barn å vokse opp i en familie som har dårlig råd. Opprinnelig så var det tenkt at prosjektet skulle reise rundt i hele Norge og snakke med barn i mindre grupper, både fra skole og fra fritidsklubber i samarbeid med ungdom og fritid. Og vi hadde også et ønske om å rekruttere barn i samarbeid med andre organisasjoner rundt lokalt. Denne reisevirksomheten satte jo da selvfølgelig korona en ganske brå stopp for. Men når skolene startet opp igjen i mai, var det vel, så kastet vi oss rundt, og i dialog med lærere så lagde vi et digitalt opplegg som også inkluderte en survey eller en undersøkelse, spørreundersøkelse, som vi sendte rundt i skoler. Og i løpet av et par uker så vi fikk inn ca. 400 innspill fra barn og unge, eller fra elevene. Og vi fikk også utrolig mye positive respons fra lærerne som sa at det var fint og viktig å snakke med elevene om denne tematikken. I tillegg så valgte vi å besøke en del skoler, og da valgte vi ut spesifikt skoler som vi visste hadde en høy andel av lavinntektsbarn, altså ikke skoler, men da nærmiljøer eller bydeler eller kommuner. Vi hadde også samarbeid med organisasjoner som jobber direkte med familier som har lavinntekt. Jobber direkte med familier med lavinntekt, og de rekrutterte barn som vi fikk lov å snakke med. Så vi fikk innspill fra 500 barn. Noen hadde direkte erfaring med å vokse opp i familier med dårlig råd, mens andre ikke.
Det som var da felles for alle disse barna var at de hadde, alle vet hvordan det å være barn i dag, og de vet hva penger har å si i livet deres. Prosjektet var finansiert av Barne- og familiedepartementet, og det skulle inngå i den strategien som ble lansert i fjor, på tampen i fjor i november, som vi ser her til høyre, like muligheter i oppveksten. Så det et kapittel, et eget kapittel vedlegg i den strategien. Det var den da strategien som tok over for den som gikk ut i 2017, barn som lever i fattigdom. Det var jo allerede i gang satt et arbeid for å samle inn innspill fra ungdom, ungdomspanelet. Og Redd Barna ble da forespurt om vi kunne fasilitere innspillsrunde med barn under 15 år. Her ser vi bilder fra lanseringen av strategien til regjeringen. Det da to ungdommer som fikk lov å overrekke innspillene fra barn og unge til statsminister Erna Solberg. Og her, innspillene var også samlet i en egen rapport som vi i Redd Barna lanserte i desember. Alt koster penger. Og vi lanserte den i samarbeid med NRK Super på Supernytt 15. desember, hvis noen ønsker å gå tilbake og se på det. Alle barn har rett til å si sin mening og bli hørt i det som angår dem. Dette var da utgangspunktet for at vi ønsket å innhente erfaringer og innspill fra barn og unge. Og det jo fordi at vi vet at barns medvirkning viktig, ikke bare som en rettighet, men også fordi det viktig for å sikre at vi får gode resultater. Det barn og unge som vet hvordan det å være ung i dag, det de som vi må lytte til, de erfarer og føler på kroppen ulikheten. Vi tror også at medvirkning bidrar til økt bevissthet og kunnskap, eierskap til tematikken, og ikke minst oppslutning til løsninger og demokratiske strukturer generelt. Vi tror også, eller vet kanskje, at det vil bidra at man har mer kunnskap, og bevissthet vil bidra til mindre stigma rundt en tematikk som veldig tabu i dag. Og ikke minst gjennom at vi lytter til barn og unge og deres erfaring og meninger, så blir jo politiske beslutninger mer treffsikre. Så, hva sa barna? På samlingene og i undersøkelsen så innledde vi alltid med spørsmål om hvordan tror du det oppleves å være fattig i Norge i dag? Så vi gikk over til spørsmål knyttet til både temaer som familie, fritid, venner og fremtid. Barna fikk da lov å identifisere hva som var utfordringer og hva de trodde eller hva de mente de ikke kunne være med på hvis de hadde dårlig råd. Vi spurte også barna om de kunne komme med løsninger og tiltak som de mente ville hjelpe barn i familie med dårlig råd og hindre utenforskap. Denne ordstyren som vi ser her, det da ord som barna hyppigst brukte for å beskrive hvordan det følelsene av å vokse opp i dårlig råd. Barna brukte ord som trist, flaut og redd mest. De brukte også eller beskrev at det fikk dem til å føle seg utenfor, at det fikk dem til å føle seg skamfulle. Mange sa at de følte de ikke hadde like muligheter som andre, og at det å ha dårlig råd fikk dem til å føle seg mindre verdt. Det å ha lite penger og føle seg fattig har også stor innvirkning på selvfølelsen til barna, men også mange beskrev fysiske plager. De fortalte at de hadde vondt i magen, eller at de ikke fikk sove om natta. Mange sa også at de opplevde det som fryktelig urettferdig, at de ikke fikk lov å være med på det de andre var med på. Flere av barna vi snakket med nevnte også at det å komme fra en fattig familie var flaut. Og mange prøvde å skjule fattigdommen så godt de kunne. Noen fortalte at de jugde for at de ikke andre skulle finne ut at de hadde lite penger. Noen barn fortalte at de var redde for å bli mobba, og at de hadde også blitt opplevd, eller at de hadde opplevd erting og mobbing for de ikke kunne gjøre som alle andre barn. Det føles urettferdig. Alle gjør ting jeg ikke kan være med på. Jeg redd for kommentarer, og jeg litt sur og lei meg, og prøver å ha på meg det som ser dyrt ut. Det var noe av det som barna sa. Mange av barna vi snakket med fortalte at dårlig råd innvirkning på hvordan de har det hjemme. Flere er opptatt av at dårlig økonomi kunne føre til både uro, krangling og dårlig stemning hjemme. Og de fortalte at konflikten ofte dreide seg om de hadde råd eller ikke. I tillegg var det mange barn som sa at foreldrene måtte jobbe veldig mye. Det verste at det mye uro hjemme. At barn bekymrer seg for at de ikke kan bo i huset eller i leiligheten. Foreldrenes bekymringer går utover barna. Barna lurer på, hvor skal vi bo nå? Har vi råd til mat?
skal jeg fortelle litt om skole, for det var noe som engasjerte barn veldig å snakke om. Og de aller fleste barna vi snakket med var jo klar over at skole i Norge gratis. Men allikevel så tror jeg flertallet har spilt inn at det koster mye å gå på skolen. Mange, eller en del, sa at det var ting de har trengt på skolen som de ikke har kunnet kjøpe, og flere nevnte at det var aktiviteter de ikke har vært med på, fordi prislappen rett og slett for høy. De sa også at det flaut. Det flaut ikke å ha med det man trenger på skolen. Og at det også har litt sånt større konsekvenser at de faktisk ikke klarer å gjøre det bra på skolen. For å være med på en vanlig skoledag så fortalte barna at det mye de trenger. Her ser vi representert som en ordski her. De fortalte om skoleutstyr som penal, sekk, blyanter, farge og viskelær. Men også mye utstyr til klasseturer, leirskoler, skidager. De sa det ikke burde være sånn at noen ikke fikk være med på grunn av alle disse tingene. En annen ting som barna var veldig opptatt av var mat. Barna fortalte at matpakken gjør det veldig synlig hvem som har lite penger. Og de sa at skolemat det som skiller dem med god råd og dårlig råd. Fordi de med god råd, de kan kjøpe sunn og god mat. Eller foreldrene da vipser penger, så de kan velge selv hva de vil ha. Og det også interessant, flere nevnte at leverandører som for eksempel Latine, da, som selger mat og drikke i skolen, og yoghurt og sånne ting, det også bidro til å gjøre det veldig vanskelig for mange, og at man ble utenfor hvis man ikke hadde råd til å kjøpe disse tingene. Skolemat viktig for å konsentrere seg på skolen, sa mange barn, og da bør det være tilgjengelig for alle. Og flere nevnte også godteridager og skoleavslutninger, hvor man skal ha med egen mat som et problem. Og at det var noe som mange brukte mye penger på. Det koster mye penger, og det synlig dersom man ikke har nok eller bra nok godteri med seg. Vi skulle på sykkeltur, sa læreren, men jeg hadde jo ikke sykkel. Skolen maser hele tiden. Du må ha med blyanter, passer, alle linealer, viskelær, blyantspisser og alt det der. Og vi må betale selv. Og penger også viktig for hvordan barna hadde det på fritiden. Og hvordan de hadde med venner. Barna vi snakket med var veldig klar over at det kostet mye å være med på idrett eller aktiviteter. Og det var også flere her som sa at prislappen hadde gjort at de ikke var med. Videre så snakket de om klespress og merkeklær, som tema mange ville snakke om. De nevnte klær da, i tillegg til mat som en sånn viktig, en tydelig markør egentlig, på forskjellen mellom hva de kalte rik og fattig. Det var også viktig hvor du kjøpte klærne. HM Kid for eksempel. Det var et uttrykk som er brukt mye i noen miljøer, og da dessverre ikke med positive fortegn. I tillegg så snakket også barna om et gavepress i bursdager, og det gjaldt særlig de eldre barna som så på det som et stort problem. De mente at det ble dyrere å kjøpe gave jo eldre du ble, og at det var flaut å komme i bursdag uten gave, men særlig hvis man kom med en dårlig gave. Det var veldig høyt nivå på gavene. Alt koster penger var en setning som barna ofte sa til oss. Og det gjaldt også de ting de gjorde sammen med venner. Og de som ikke hadde mulighet til å gjøre de tingene ute sammen med venner, sa også at det var vanskelig å ha med seg venner hjem. Hvis det var vanskelig, for da måtte de vise fram hjemmet sitt noe de ikke ønsket. Og jeg tenkte også si at selv om mange av barna forteller at det koster mye penger på fritiden og med venner, så var de aller fleste faktisk opptatt av at vennskap, det skal jo ikke koste penger. Og at gode venner, de bryr seg faktisk ikke om det er dårlig råd eller ikke. Et annet tema som kom tydelig fram i samtalene med barn og innspillene vi fikk, det var at fritiden også inkluderer barns digitale liv, og at barns digitale liv og sosiale medier gjør at utenforskap blir veldig synlig. Det er faktisk en veldig klar og tydelig beskjed vi fikk fra mange barn. Og fordi nesten alle barna vi spurte svarte at sosiale medier, det forsterker da utenforskapet hvis man har dårlig råd. De sa at sosiale medier et sted hvor man brifer, eller flekser som de sa da, med det man har eller det man gjør, enten det klær eller ting, eller ferieturer de har vært på og så videre. Og også at det var viktig å vise fram dyre ting, for da ble man mer populær og fikk flere likes. Flere av barna vi snakket med sa også at gaming er en viktig del av fritiden, og at man da, men for å være innenfor i det gaming-miljøet, så trenger man dyrt utstyr for ikke å bli utstengt. Eller utenfor. De sa at det var viktig å ha en bra telefon. Det var viktig å ha riktige spill, apper og mulighet til å kjøpe oppdateringer og ting på disse spillene de holdt på med. Og det var viktig fordi man skulle være med i fellesskapet med de andre vennene og barna. Og overraskende mange sa også at de ønsket å ha mindre press og mas om telefon.
Og flere sa faktisk at skolen og lærere oppfordret da lærerne til å sette strengere regler for bruk av sosiale, eller bruk av telefon på skolen. Familien min har lite penger. Jeg gjør nesten ikke noe på fritiden fordi jeg ikke har råd. HM-kid, det et uttrykk. Ikke så veldig bra. Mange ser veldig ned på HM. De synes det veldig billig og sånn. Hvis du viser deg fram på en blakk måte, så får du ikke likes. Så framtiden. Når vi snakket om framtiden, så var det utdanning som de fleste barna trakk fram som en viktig faktor. Det var så nøkkelen til en god framtid. Og de sa også at framtiden avhenger av hvordan man gjør det på skolen. Mange sa at jo, vi bor i Norge, og man har stort sett muligheten til å bli det man vil. Samtidig så var det store flertall av barna enige om at barn fra rike familier, som de kalte det, barn fra fattige familier, ikke stiller med samme utgangspunkt for en god framtid. De sa at fremtiden, eller fattigdommen arves, og da barn fra fattige familier har mindre muligheter. Når vi spurte dem om hvorfor de mente da at å vokse opp med dårligere og føre til færre muligheter, så svarte de at barn fra lavinntektsfamilier har så mye å tenke på at de ikke klarer å konsentrere seg godt på skolen. Noen fortalte også at eldre søsken måtte jobbe mye ved siden av skolen, og andre sa at de måtte passe småsøsken, og at det gikk utover skolearbeidet. Barn fra rike familier har bedre fremtidsutsikter. Det var noe som barna egentlig så på som en selvfølge. Og mange nevnte også at barn som får økonomisk hjelp av foreldrene, eller økonomisk støtte og så videre, har det mye enklere livet, og at det urettferdig. Ja, vi har færre muligheter. Jeg tenker jeg kommer til å få det sånn når jeg blir stor, hvordan jeg har det sånn nå. Storebroren min må jobbe og tjene penger til familien, og da tar han kanskje dårlig valg. Jeg tror at barn som vokser opp i en familie med ikke så mye penger, de får ikke så mye penger når de blir eldre. Familien min er heldig. Vi har opp til masse ting, for eksempel mat og hus. Men jeg har gått i de samme klærne ganske lenge, Brune. Jeg har ikke råd til det, og da er det ingen som vil være venn med meg. Barna vi snakket med pekte også på mange utfordringer og sa mye av det som var vanskelig ved å ha dårlig råd, men de var også veldig flinke og hadde mye kloke forslag til hva som bør gjøres for å bøte på disse utfordringene. De var også opptatt av at de som bestemmer i Norge skal lytte til hva de har å si. Og mange av de forslagene vi fikk inn var da adressert til Erna Solberg spesifikt. Noe alle var opptatt av var at tiltakene ikke skulle oppleves som flaue for de barna det gjelder. Så vi skulle ikke ha stigmatiserende tiltak. Og jeg tenkte jeg skulle spille noen av disse løsningsforslagene eller tiltakene for dere nå, så dere kan høre de. Hvorfor må vi betale for å gå på skolen? Skolen skal jo være gratis, men det er den ikke. Vi burde få det vi trenger når vi kommer på skolen. For eksempel utstyr, sekk og gymtøy. Og alle bør få skolemat og melk. Da blir det likt. Kjære Erna, kan du si til lærerne at de har strengere regler på hvordan vi bruker mobil på skolen? Alle viser dyre ting på Instagram. Kjære Erna, vi vil ha gratis skolemat. Kjære Erna, vi vil... Vi ønsker å ha tilskudd til alle de som er under fattigdomsgrensa, slik at de kan få en ekstra sum i måneden eller i året for å betale for utstyr på skolen eller på fritiden. Hei Erna, du har en veldig viktig jobb. Det er lurt at du bruker den fornuftig, for eksempel til å utrydde fattigdom. Vi har et forslag til deg, og det er at man kan gjøre fritidsaktiviteter billigere. Eller gratis. Vi vil ha flere gratis arrangement for unge. Vi vil at det skal holdes 1-2 ganger i måneden. Og der kan man gjøre diverse aktiviteter i en dag. Hei, her et forslag. Vi tenkte at de som trenger får utlånt sykkel og ski fra skolen, slik at man ikke trenger å kjøpe utstyr selv. Her noen forslag fra oss. Ungdommer bør få lettere jobb, særlig sommerjobb, fra man 13 år. Mer barnetrygg til alle barn. Språkkurs og økonomikurs til foreldre som trenger det. Kollektivtransport må bli billigere. Barn må lære om utenforskap, penger og fattigdom. Kjære Erna, gi barna de mulighetene du har hatt.
Ja, kjære Erna, vi håper du har lyttet på dette. Ikke akkurat nå, men hun har fått rapporten og innspillene fra Barna overrakt. Og dere kan lese mer om disse tiltakene og innspillene fra barn og unge I selve strategien, eller I et barna sin rapport «Alt koster penger». Basert også på hva barn og unge har fortalt, som hvordan familiens økonomi påvirker livene dem, så har også Redd Barna utviklet 7 anbefalinger, og det til beslutningstaker, enten det nasjonalt eller lokalt, men det også til dere som jobber med eller for barn rundt I kommunene, enten det gjennom skole eller fritidsaktiviteter. Jeg tenkte bare skulle lese opp de veldig kjapt. Vi anbefaler at man skal lytte til barn og gi dem mulighet til innflytelse. Dette jo da for å sikre gode treffsikre tiltak, så det viktig å legge til rette for medvirkning fra barn og unge. Og gjerne I samarbeid med barn- og ungdomsorganisasjoner eller barn- og ungdomsråd. Øk bevisstheten og kunnskapen om konsekvensene av oppvekst I en lavinntektsfamilie. Økt kunnskap og bevissthet vil føre til at det blir mindre skamfullt, men også at det tas større hensyn til at familier har ulike økonomiske ressurser. Så vi håper at tematikken kommer inn I læreplaner, og at voksne som jobber med barn, med og for barn, får kunnskap om tematikken. Og da gjerne gjennom alle medverktøy som vi har hørt mye om her I dag. 3. Tverrfaglig innsats for å forebygge familiefattigdom. Familiefattigdom kompleks, og det sammensatt, og da må det løses på tvers og I samarbeid. Så vi anbefaler alle kommuner at de utvikler en lokal handlingsplan for inkludering og for bekjempelse av familiefattigdom. 4. Barnefamilier må få bedre økonomiske rammer. Vi vet at barn påvirkes negativt at familier sliter med økonomi og økonomiske bekymringer. Det gjør det jo vanskelig for foreldrene å være gode omsorgspersoner. Så derfor så mener vi at et økonomisk løft vil gjøre det økonomiske, eller, ja, vil gjøre det økonomiske stresset for mange barnefamilier lettere. Og vi anbefaler blant annet her at man øker barnetrygden for alle barn. 5. Alle med på skolen. Utdanning må bli gratis. Vi har hørt her fra barn og unge fortelle at gratisprinsippet I skolen veldig utfordret, og vi mener derfor at det må styrkes. Og I tillegg så må jo barnehage og AKS være tilgjengelig reelt for alle barn. 6. Gi barn et sted å være på fritiden. Det også noe barn forteller at det dyrt å delta I fritidsaktiviteter, og at det mange barrierer som hindrer dem å delta. Og vi anbefaler derfor alle kommuner å utvikle en lokal fritidserklæring, og at man sikrer at det fritidsklubber tilgjengelig for barn I deres nærmiljø. De må også ha kunnskap, foreldre og trenere må også ha kunnskap om inkluderingsmekanismene. Igjen så jo alle med et veldig godt verktøy å bruke her. Og siste anbefalingen fra Redd Barna at man tilrettelegger for trygge nabolag. Barns bomiljø viktig for barn, og vi håper at når man gjør denne jobben, så man også, gjør man det gjennom medvirkning og samskapning med ungdom selv, sånn at ungdom faktisk kan bli endringsaktører I egne liv eller I nærmiljøet sitt. Og her det jo masse modeller man kan bruke, enten det ungdomsforum, ungdomsledelse, eller rett og slett bare så enkelt satse på ungdomsklubber og fritidsklubber som barn og ungdom kan være med å drive selv. Det var det jeg tenkte å si I dag. Som sagt, ta gjerne kontakt for å få rapporten vår «Alt koster penger», eller les kapitlet og innspillene fra barn og unge I regjeringens strategi. Takk for at dere lyttet. Men jeg bare sier lykke til med å inkludere alle barn. Tusen takk, Stina. Ved en inkurie så sa jeg Røde Kors I stedet for Redd Barna, bare så det rettet opp. Alt koster penger. Det det aller viktigste å huske, og det navnet på rapporten deres også. Tusen takk.